Dette nå, det jo for det at Tove ikke skal forholde noen presentasjon. Hun skal bli gjenstand for en samtale, sånn som vi hadde tidligere i dag. Det er jo kjekt. Men Tove, siden du ikke skal få lov å holde en presentasjon, hvis du hadde holdt det, så hadde du sikkert fortalt, hatt en plansje som viste hva Technip FMC er. Hvis du bare kort kan fortelle oss, hvor er selskapet i dag? Hvor stort er det? Hva er det vi snakker om? Ja, det er svært. Og så må jeg bare si at det er nesten litt urettferdig å komme etter Mette. Ja, det er jo det, men kanskje noe... Nå skal det godt gjøres å gjøre ting like morsomt. Men kanskje noe for at dagen er full av popgode foredrag. Så det var helt fantastisk inspirerende, egentlig. Og motiverende til å vite hva vi, hva vi kommer fra. Så det var morsomt, synes jeg. Technip FMC er et stort globalt leverandør-kontraktørselskap. Halvannet år etter og litt til, sammenslåing mellom fransk Technip, amerikansk FMC, to veldig forskjellige selskaper egentlig. FMC som mye avansert produkter for subsea, mye hardware og installasjon av det selvfølgelig, og Technip har også en del subsea, men også store prosjektleveranser, så type Prelude, Jamal, prosjektleveranser. Og det ene er fransk, andre er amerikansk. Så hvis vi snakker om kulturforskjeller, så har vi alt. Og så er vi et ordentlig globalt selskap, hovedkontor. Både Paris, Houston, stor avdeling London. Norge er viktig med både Kongsberg og Lysaker. Stor i Brasil, stor i Asia, Kuala Lumpur, Singapore. Overalt, 37 000 ansatte. Og du jobber med digitalisering. Ja. Digital Transformation Director. Ja. På norsk betyr det at du har ansvar for... Selve endringsprosessen, eller endringsagendaen. Og da er vi jo egentlig på... Det handler jo... Også dette handler mest om folk, egentlig. Så det er en erkjennelse av at digitalisering handler mye om teknologi, selvfølgelig, og nye teknologiske løsninger. Men det som virkelig er kraften i det, er at vi nå forbinder alle disse forskjellige teknologiske løsningene. The connectivity, på dårlig norsk da. Og det, denne industrien klarer å få til det, og de tekniske løsningene. Men det som virkelig er kraften i det, er den implikasjonen det har i hvordan vi jobber og arbeidsprosessene. Hvordan det påvirker, eller for, vi skal ta ut det potensialet det har da, for både effektivisering og det å finne mye bedre løsninger, så handler det faktisk mest om hvordan vi jobber, våre holdninger, vår kultur, vår inngang i ting, og hvilke løsninger vi finner. Og da, da er det et enormt potensial i de tekniske løsningene som er der. Dere som sitter og roter opp i denne lekekassen på vegne av Technip FMC, hvem er dere bakgrunnen av? Hvilke folk er det som tenker rundt digitalisering hos dere? Det er mange. Og det er sånn at, som jeg tror i veldig mange av selskapene i vår industri, så har vi drevet med digitale løsninger lenge. Og det har også vært i Technip FMC. Så det er mange av enhetene i selskapet har jobbet med digitale løsninger i flere år. Og det er selvfølgelig digitale løsninger i bruk i mange av forretningsområdene. Men det som er gjort nå det siste året, det er å samle på konsernnivå med Ann-Kristin, en enhet, for å skape en strategisk retning og lage et fundament da, for å si det sånn, sånn at vi kan skalere løsningene. Sånn at når vi finner gode løsninger, så blir det ikke bare laget for ett forretningsområde i Paris eller en fabrikk eller et verksted på Kongsberg, men vi kan ta ut synergiene på tvers, og så jobbe mer konsistent som et selskap. Så det å lage en strategisk retning og en arkitektur og et fundament for skalering, og det er jo både det tekniske, og så er det igjen tilbake til dette med kultur og hvordan vi jobber. Mm. Så den fundamentbyggingen, da, det er det vi sentralt driver med. Så vi har et lite team i Norge. Veldig lite. Så det vi har begynt med nå er å liksom bygge strukturen liksom, på det. Da. Ja, men jeg har forstått, og som Elin også sa, tyngdepunktet for satsingen er lagt til Norge. Ja, på konsernnivå så er på en måte the chief digital officer og hennes løytnanter vi
är på I Norge och på Kongsberg och Lysaker nå. Men jag men det är också sånt att dessa stora förretningsområdena har sina digitala enheter och det är knyttet nästan samman som ett funktionellt nätverk som andra funktionella nätverk. Men med frågeställningen, varför gör Technip FMC det? Varför väljer de att lägga det jättestora koncernen som är globalt väljer att lägga satsningen nav till Norge? Varför det? Så hvis, det är en del som styrker vi har I Norge. Som vi verkligen kan bruka. Och jag det har självklart med att vi är ganska gode på att ta I bruk ny teknologi, nya lösningar. Det har vi tränat på länge, är ganska flinke på. Vi har och bygger ut gott digitalt digital infrastruktur faktiskt. Så det är bra. Men så är det självklart också ett element av att att jag har valt Ann-Kristin är I Norge så bygger hon upp en del så det är en tvåsidighet I det men jag menar också att det är en styrka I det vi har I Norge både kompetensmässigt och I måten vi jobbar på det den grad av samarbete och tillit det att industrin nu faktiskt samlas för att finna felles standarder så att data kan delas att vi kan finna felles lösningar på en del ting det ger oss en väldig kraft som självklart är nyttig för ett globalt sällskap. När dock tänker system och strategier och lägger dockas kart för framtiden och tänker på ser på teknologier automatisering, robotisering, tingens internet, alla möjliga slags ting. Hur tänker dock säkerhet in I detta här? Så säkerhet är ju en grundplanke I hela sällskapet och detta är ett sällskap som levererar till alla som vi har snackat med här idag så de har ju akkurat det samma driv både inifrån för de har upplevt mycket och har krav från alla sina kunder. Så det ligger det väldigt tydlig plattform och föring för allt. Så är det några såna enorma möjligheter I digitaliseringen för att se det också kunna bruka data som kan hvis vi gör det riktigt tror jag kan hjälpa på också I förhåll till säkerhet kan ge större insikt och information kan hjälpa oss till att identifiera eller se ting tidigare så exempel och hjälpa oss att jobba säkrare så någon liksom enkla exempel på I det att jobba säkrare från den produktlinjen vi har I Kongsberg så har de utstyrt operatörerna där sätter de samman som kontrollmoduler och då må ju de skruvas samman med helt riktigt tryck eller spänn inte för starkt inte för lite liksom så där har vi nu operatörerna har ju all informationen på såna virtuella briller de vet akkurat hur det ska vara och så har toolerna registrerar automatiskt både torque krafter och räckefölje Så du tar bort en hel massa felkilder och så registrerar man automatiskt vad som har gjorts så att du har en helt annan logg då. Du tar bort felkilder och så bevarar man ju den informationen från den tidiga både från planläggningen och execution genom hela livsfasen till enten är utstyr eller större systemer. Så hvis vi gör det riktigt så kan du addera eller du kan sätta oss I bättre stånd till att eliminera eller ta bort reducera risiko och identifiera potentialet tidigare. Men då är det ju inte så att det iboende I teknologin eller I all den informationen nödvändigtvis må bli bra. Mm. Då är du tillbaka till vi må utnyttja på riktig måte och så må vi optimalisera både på som jag sagt många gånger det handlar både om kost och tid och effektivitet och att vi samtidigt jobbar säkrare. Och jag ser egentligen inte när det gäller akkurat digitalisering så ser jag inte någon motsättning. Det handlar mer om att vi har med oss vad vi optimaliserar för. Vad är det vi är ute till? Vi börjar på en måte med att lösa problemen, men problemfokusering in I det och så finner vi lösningen efterpå. Men kan det också vara att digitalisering det arbete som pågår där alltså medför att den introducerar nya risker? Och hur sen eventuellt hanterar den det? Ja, det tror jag det kan. Och så tror jag att när man introducerar nya ting har man översikt över det. Så det att tänka och fördi att vi jobbar med så pass komplexa system så tänker igenom hela följden av det vi gör och de ändringarna vi gör. Det tror jag är viktigt. Men jag
jeg tror at du kan også bruke disse verktøyene. Du kan også stille, altså det vi, en av de endringene, eller en av de tingene vi fokuserer mye på I hvordan vi jobber, å starte med, så hvilket problem skal du løse? Og hvordan hva det faktisk vi optimaliserer på? Og hvis du da har med sikkerhetsaspektet med en gang, så vil du også kunne designe det, og da tror jeg at det et potensial for at de løsningene faktisk blir bedre. Men hvis vi ikke bevisste på det, så tror jeg du kan introdusere nye risikoer. Hva tidshorisont jobber dere innenforbi? Hvor langt frem ser dere? Ja, det jo, ikke sant? Vi jo litt sånn, nå må vi... treårsplaner fungerer litt dårlig, faktisk. Vi liksom nede på 3 måneder. Det omstillingstakten. Ja, eller altså, det jo ikke sånn at vi tror at vi har revolusjonert et selskap på 37 000 ansatte. Men det kan skje. Som bygger Jamal liksom, på 3 måneder, det gjør vi ikke. Men innenfor, og det å lage planer, de må vi oppdatere mye raskere. Jeg opplever at bare det siste halvåret eller året, så samtalen I vår industri om hva digitalisering, endret radikalt. Så når jeg løftet en del diskusjoner rundt dette for 1 år siden, så var det lommer som snakket mye om hva potensialet I digitalisering og som på en måte hadde en dyp forståelse for hva dette var. Men det var også veldig store deler av oss da, som sa, ja, men hva det for oss? Hvordan kan vi bruke det? Det bare en hype? Det bare en buzz? Nå I løpet av liksom ett til to siste årene, så har på en måte de fleste store selskapene har en digital strategi på konsernnivå, og en tanke om at dette har et potensial som vi på en måte nødt til å gå inn I, og nødt til å ta I bruk. Og det vi også har sett I dette kontraktørselskapet, at forespørselene fra bare I løpet av de siste jeg vil si mindre enn et halvt år, så det sånn at de fleste forespørslene som kommer inn nå, så kommer man med de tradisjonelle forespørslene om løsninger eller produkter eller kontrakter, og så samtidig så kommer det, vi ønsker å ha med en digital løsning som en del av det. Mm. Hege Kverneland stod på scenen her I morges og holdt en presentasjon der hun blant annet viste eksempler på innovasjon, som hadde forbedret sikkerheten, men som ingen kjøper. Fordi det handler bare om sikkerhet. Det opplever dere også? Kan du se eksempler på det samme? Det jeg hører at det kommer til slutt ned til pris I forhandlingene. Så gode løsninger ønsker man. Men til syvende og sist så pris utrolig viktig for å klare å få og vinne leveransene. Så tenker jeg på noe som Rune Bjerke sa når han startet prosessen med digitalisering. Han sa jo til DNB, alle sine ansatte, I løpet av noen få år så vi et teknologiselskap, ikke lenger en bank. Og han har også sagt at han tror at det viktigste for å liksom bevare markedet og skape markedet videre, det convenience. Den som gjør det enklere for oss som brukere, som sluttbrukere, vinner markedet. Så jeg tror for mye av de løsningene vi skal finne, så hvis vi klarer å gjøre det enklere både for våre ansatte og for kundene, enklere å jobbe sammen, enklere å finne de gode løsningene, da vi inne på noe, tror jeg. Og da henger det ofte sammen med, det ikke det at enten det eller kost og pris. Da det ofte sånn at det tikker på alle disse boksene. Da begynner det virkelig å ha kraft. Men jeg veldig enig med Ege at hvis du bare optimaliserer på det ene, så det krevende. Veldig spennende. Tiden ferdig med å renne ut. Vi skal ha en annen leverandørrepresentant opp på scenen snart. Men bare sånn helt avslutningsvis, hvis du skal si noe om, altså dere jo en stor leverandør, det mange av de, det mange som har fått røynt og hardt I de siste årene. Hvor krevende det å beholde konkurransekraften nå I dag for et selskap som dere? Hva kreves av evne til omstilling og verdiskaping? Det var et stort spørsmål, jeg skjønner det, men hva? Det har vært veldig tøft, og det sitter dypt I organisasjonen gjennom hele. Så tror jeg også at
den teknologiutviklingen som vi liksom står overfor, hvor digitalisering en del av det, jeg tror det oppleves som en sånn mulighet da. En mulighet til å jobbe mye mer effektivt, og å finne nye samarbeidsformer, nye leveransemodeller, nye kontrakter, som skaper en horisont. Jeg tror det var en som snakket her tidligere i dag om, om lettelsen som man opplevde på ONS. Og totalt forskjellig fra at, ikke for så veldig lenge siden vi var på konferanser. Jeg opplevde det samme på CeraWeek og andre store konferanser. Det en sånn eufori. Og jeg tror det har litt med at oljeprisen kommer opp igjen. Og så tror jeg det også har med at denne teknologien gir litt sånn rom for å jobbe mye mer effektivt. Så det noen sånne løsningsmuligheter inn, som vi blir litt lettet over. Da har vi på en måte noe vi jobber mot da. Vår tid er dessverre ute. Du skal få denne, og jeg takker i hånda. Tusen takk skal du ha.